Jeg heter Kai Remlov, og jeg spiller David, broren til Goliat. Hvilken kjente nordmann ville min karakter være da? Da tenker jeg en mann som er veldig, egentlig litt kontrær til hvordan min David i dette styrket virker og utstråler, nemlig Stein Erik Hagen, næringsmannen. David er den av disse to brødrene som har blitt utsatt for, sånn som han selv opplever det. Det er det som er så interessant med dette stykket her. Hvordan jeg opplever det, så er han hunset. Han har et handicap som han ble født med. Og han har posisjonert seg veldig svagt egentlig i familien. Og har et veldig misunnelsesverdig komplekst forhold til broren sin, til Goliat. Som skaper mange vanskeligheter for ham. Og et sterkt forhold til sin mor. Hvor masse sjalusi og masse nedverdigende følelser får spille mellom henne og ham, og i forhold til broren også. Jeg gikk av med pensjon fra Nationaltheatret for nesten 2 år siden, og bestemte meg for at dette holder ikke. Jeg kan ikke bare sette meg ned med Aftenposten. Så jeg har lyst til å leke videre, og når jeg sier leke videre, så har jeg lyst til å utsette meg for ting som jeg ikke nødvendigvis har vært borte i før. Og da jeg ble spurt om å være med på Vegas scene, være med på å åpne et helt nytt teater, så tenkte jeg at det er midt i smørøyet for hva jeg vil utsette meg selv for. For ikke å nødvendigvis gjøre de tingene jeg har vært vant til å gjøre før i livet, eller aldri jeg stort sett gjort, eller som man ofte forbinder meg med, men gjerne noe helt nytt. Derfor var det fristende med Vega. Det er meg selv. Det er David. Uavhengig av alder så er jeg David. Og det at han, denne skuespilleren, kollegaen min, er 30 år yngre enn meg, spiller ingen rolle. Tvert imot, det er en styrke i forhold til å eksponere vårt broderskap. Den teksten er den vi nå alle sammen på en måte gleder oss til å presentere, fordi den har så mange rare muligheter i seg. Som vi nå er de kodene vi er i ferd med å knekke nå. Vi er ikke der ennå, men vi er i ferd med det. 2 uker fra publikum, så løsner ting. Vi finner nye ting fra dag til dag som vi ikke visste lå der, men som vi har ant likevel, ligger i en tekst som er veldig spesiell og veldig, har en veldig stor rikdom i forhold til å kunne eksponere disse menneskene vi skal gjøre.